tar vi så tåsa om hälso fotboll så vidar vi till att han hever gå avskan av nekvar av taimon vandatotten som då för att få lust till sjuker. Och hvis man hickar efter ivskipa om kanningen, alltså här man för och hickar efter kanningen som gjort där, så kan man söka kvart det här samla sia om där imso kanningarna. Och till nekva kanningar gjort där av halsefotboll som enskon vi kallar för recreational football, eller för football fitness, eller small-sided football games, så är det forskjelligt. Det gjør det nekva kanningar her man hukt efter en virknobølge, altså en bølge som spiller fotball, og en bølge som bare lever som vanligt. Så tu kan man så suttja hver for avvirskan fotballspil i hever. Og det er vist at blodtrustet, det fettler 18 av 12 til 22 viker av helsefotballspillet. Og det fettler så mye nekv at det kan sammanberas vid virkningen av hva en tablett gjør. Så faktisk så kan det brukes som en vittjer eller fyrbyrging av høven blodtrustet. Jeg stand ikke å si at man bare skal ta det eller gjøre dette til når man tar seg ved lakene ikke ser om. Men dette her kan ikke være vust at det gjør. Man ser også til at kolesterolet til lakker, særlig til som heter LDL, altså til som til ringa kolesterolet som det ofte vil kalla, og til det sterkt sammenbundet vi at få akra kolching. Man ser også til at mengden av vøtten hun blir større, og at 40% til minker. Og 5% ringt, det er ringt det her for nekva fyt i kroppen, og særlig hvis hun sitter som bokfyt eller middelen gøknene, det er vi til at gjøre til at man kan få type 2-diabetes eller hjerte-karsjuker. Og det viser at det minker vi kanskje halven øren kilo, eller så er 18 av 12 til 22 viker. Man ser også til at kondisjonen blir rettelig bedre til følelse. Hon blir kanskje et sted i middelen 5-15% bedre at han har samme tøyerskøy som jeg har nevnt. Og til at det var god kondisjon har stor antydning for hjerte og blodrensle. Og det er en risiko, hvis man ringer kondisjon, så er det en risikofaktor for at dødja. Bare at han er en risikofaktor i seg selv. Og så at så styrsner beinagrunden øysene at han heter tøyeskøy. Og det som vi tar da fyrløster fra Magna i morgen, her han forteller at beinagrunden tja akkurat øtlån, hun blir vi blir mer brøsten ved tøyene, og tøy er det viktig at heva, tar man unger som tid nekva at ikke er her, at tid rører dikken og styrstja beinagrunden, tøy ta seta dit faktisk inn i en banka av beinmassa, kan man säga. Så är det att det är till att täcka att han blir äldre, tog att mångden hon minkar vid arnen. Så samla sig så tycker vi att här är rättliga nekver risikofaktorer till luftsjuker som får gagnliga avskan av att spela hälsofotboll i ett tøyerskøy. Och på 12 til 22 viker og sjålande, det heldur fram hvis man heldur fram ved å spela. Og ta seg vidt om å spela halv æro til 34 om vikene. Så tilregningene fra okken å spela 2 om vikene, så kan man hjelpe opp på nekvar av sånne faktoren. Alt dette her tar bottnar i gransking i jøkken 20 år, og granskingen hon är så försvissar att eller här ligger en granskning attanför heter konceptet jag och utfra tog så gjort en vänningar manualer som vi så lära vänjare och ta gjort vi så klacksök ta i högt och så för vi norr och lärt och några folk att standa fyra heter fotbolls vänningarna.
Så kommer vi til det som heter flow, til at känslan av att vara i en ström. Det känner att också man gör också som man damer väl att göra, så är det som om att man bara flyter vi. Och det är det ett avstöj om som säger att flow är en subjektiv stöva som folk upplever att det är fullkomliga drien in i näka, så de glömmer tog, möje och allt annat, annat än kjalt virksomhet de är i färd. Og så sier et annet brott sier flow er en støva, ta en personer hever en høldakjenslo av å være fætanalige, donalige, motiverer og glæver. Så hatt det er en god støva være ui, kan man sige. Og til testet vi til seg følelsene som spalte i Klaksvik, at han har venjing, her til å få et spurnerblad som kan avgjøre hvordan nekv eller lydet de er i flow. Og her synes jeg det er en flow-kanal, og hun ligger i midtelen til gode steg er å være, man er passelig lydet bort, man kjeier seg, så ikke så nekv, og at man også hever nekker avbjørnger. Og her i midtelen flyter man vel og hever det godt. Og det visste kanniken at fotballspillet til oss ned 30 år gamle pluss i Klaksvik gjør det at de var i en god flow. Og det samme sier det her bølteren som heter skal forstidle, som sier noe om ta samla gagnliga virkningen som helsefagbalter hever, til han fyrebyrger sjuker, og han faktisk kan vittkjøre sjuker øsene, men han er helsegåver, og han er stortligere, og han er sosialer. Så han er gåver til at helsefremja og at fyrebyrger sjuker vi. Til sist så har vi utsaktene fra lottakeren som var vi i kanningene. Og her sjálfur, som du så av myndene, så var Øysene borgerstjøren i Klaksvik, han var Øysene vi, og han sier at da fyrspurningen kom til kommunene om at vi i helseforholdet var i omgang til Iva at det skulle vi. Jeg var nok den første som meldte meg til, sier han. Og så er det en kvinne som sier, og så slipper man å spille til å være badnatter. Og så er det en, han sier, og særlig mentalt mest immun. Ofte om kveldene så tog vi ytla affæra til venjing. Så tar man kommer hjem etter, så er man ordentlig bostad i heisen, mentalt utrolig godt. Så sier kvinnan her nere i hjørnen, jeg har mest en større brøyding av at jeg er ikke bedre. Jeg er ikke bedre opp på måtene, og jeg er ikke østene bedre at arbeide. Og så er det han som sier, at nu är boka med och att binda lyssnar. Så man kan säga att hese det finns stora glädje av att spela hälsofotboll. Och de håller fram med Klaksvik via Venja. Och nu är våra kommuner Östnefärden i färd att bjöa hälsofotboll till folk som är 30 år och äldre. Så till att glädja så. Tack för det. Ja. Ook tot in jouw erwijzing. Ja. Om
Nå, henne mikrofonrykker. Ta nästa som är skrånne, det är Sunver, Klättskare Kongstova, som är granskare av fråskapartjänsten av 80-tallet. Och hon får igång med lukta löte. Jag kan bara säga att vi hade stora droblagar vid strömmingsna. Hvis det är onker som atlas har hittat som framlån 18 år, så är det möjligt att strömmingen ligger ned någon. Vi har lagt ett nytt lunch ut, så det ligger ut 2 mån hvis det skulle leta efter. Så det kommer av hemmasyna sin sätt. Och ta gånger lutlöta så är Sunver klar. Hallo, hej. Jeg får fortelle for dere hva et genomatlas for noe. For jeg gjør det, så må jeg faktisk begynne fra grunnene og først fortelle dere om hva DNA for noe. Og DNA stender for deoxyribonucleic acid. Og hvis du ikke er kemikere, så sier det ganske ikke så relevant. Så tror jeg at ta det fra noen øren vinkler, og vi får faktisk hitte etter ødlån livende veron. Så det är lika mycket om vi är byggvannar i sjön, eller flickor på luften, eller av landet, så har vi alla livande verer DNA. Och ett DNA-molekyl, det ser cirka således ut, det är en längre strånker, och den strånkeren innehåller upplysningar om tyverna som han kommer fra. Så vi får zooma och lyssna in av detta molekylet, så ser det här att DNA är uppbyggt av 4 imskon basen. Och här har vi just därför det imska farver för att göra det lite simplare. Och här basen tar öjda adenin, tymin, cytosin och guanin. Men som ofta så stittar vi där ner till A, T, C och G. Och det är faktiskt här basen som säger något om tyverna som DNA kommer från. Det är faktiskt som en kåta. Så akkurat som vi har morskåte här vid här prick och stryke som kan kåta för imska bokstäver. Så här har vi i DNA här 4 imiska baser som kodar 4 imiska enlökar. Så för att vi kunde läsa DNA och finna här upplysningarna så måste vi först ta den länka strängen och så tar vi den sunter och hitta efter här basen här på som har imiska farver. Och det är faktiskt renfyljan av här imiska basen som innehåller upplysningar om verna. Så hvis vi til døme som hittar etter snir första stitchen här på,
så sier akkurat han den her rævfylkjen at her som bas noen neka om hva for det egna farve man hever. Og ta nasta rättfyljan här som jag har markerat sier neka om kanske om du har stora fötter eller lilla fötter. Och medan han den här trea här uppe sier neka om hur väl ditt hjärta rickar till att pumpa blod runt i kroppen. Och alla dessa här baserna tillsammans säger så neka om en avere som hållt. Så faktiskt är DNA som en uppskrift på en avere. Så akkurat som vi har oppskrifter på kaker eller oppskrifter på en trøtje, så er DNA oppskrift på livande verer. Så mot DNA er en oppskrift på hvordan man gjør med, men tikkere DNA er oppskrift på hvordan man gjør tikkene. Og hvis vi ikke etter DNA og en sølje, så er det en oppskrift på hvordan man gjør en sølje, og så videre, og så videre. Inne i midten så kunne det komme feiler i hesa her uppskrifterna. Så här har jag akkurat hukt efter hesa rävelsna basen som säger något om hjärsta. Så har vi teachet de öjne baserna och skiftat ut vid en ära base. Och så kommer vi komma ut för tog att hjärsta inte rikar lika väl att pumpa blod runt i kroppen. Och det här är till sådär arvafröjliga sjuker komma till av följden och rättfylkningen med basen och tjocken. Alla ser länge DNA-strängen tar packar samman och i kromosomer. Och hvis vi tittar efter människokromosomen så ser det cirka så läs ut. Vi har 46 stycken av DNA som packar samman och i kromosomer. Så en sån här stryka en DNA-stränger som packar samman till ett kromosom. Och alla ser kromosomerna tillsammans. Det ett genom. Det vill säga att allt åkara DNA åkara genom. Så nu, ja, genom kunde vara otroligt imisk. Här hukte vi efter människogenomen som säger att det var 46 kromosomer. Och här har vi faktiskt 30 miljarder baser. Så längt människogenomen. Vi kan samarbeta vid till dem som enda finns det neppasilt. Här det halvtrus kromosomer. Men här har vi 646 miljoner baser. Som genom ölle stor till dem som heter dessa plantorna som heter misteltoiner. Här hon har 20 kromosom men hon har 1,5 miljarder baser längt genom. Så det är otroligt störst. Och så kommer det också otroligt lydligt genom som till dem som heter corona som bara har 1 kromosom som bara 30 000 baser längt. Så genom kan vara ölle imsk. Så nu vet jag lite vad ett genom för något. Vad är så ett genomatlas? Ett genomatlas ett ivligt iver genom. Vi kunde om hur dessa genomen ser ut. Vi kan samarbeta vid dessa atlasen som de ganska känner från folkskolan. Här som vi tar ett ivligt iver att lantene i världen, hur det ser ut, hur stort det är och hur landsläge är. Så är ett genomatlas ett ivligt iver nekvar imska verer och om hur stor genomen i världen är, vad rättfyljan av basen är och hur nekvon kromosomen dessa här genomen är ju i. Grunden till att fortälja det för det tog att vi har finnet här frågeprojektet och finnet fortsättning till att föra igång till ett genomatlas för förska vissfri. Det vill säga vid att lagarna korslägga genomen i ödlon, djuren och planton i följen. Och det är parter av en större europeiska världskatlan som vi kallar för ERCA. Här som granskar i ödlon Europa är färdig hållt vid att korslägga genom till ödlon, djuren och planton i Europa. Så vad kan man bruka det till? Och i sig själv så ser ett genomatlas inte så rävliga nekv, men det lägger ett grundarliga för nekvar nutjare granskning. Och det är väldigt imest kvar för granskning. Till dömes man kan hitta ett boradigarvoje, eller kanna luvmarkfälte, eller hitta ett upprunan till imeskundjeuron. Ja, och nekv imest anna. Så ifall lycka ge att det kan nöker dömer om vad man kan bruka ett genomatlas till. Det första dömet är världskatlan som här som vi är färdig hållt vid att kanna stonesbyggnaden till guldlaxe. Så vi fiskar guldlax, men faktiskt vet vi inte hur guldlaxa stonar är. Vi har bort de ökene här som vi fiskar guldlax under och i 4 ökjer och kallar det för vidgera ökjer.
Och så är kvoter sätter att det ser fyra imiska ökene. Men vi vet faktiskt inte ordentligt om detta samsvarar vi lujfröna till guldlaxen. Så det är det som vi gärna vill kanna vi att hitta efter genomen och tjän guldlax. Så vi har korslagt hända ner ett genom till guldlaxen och är nu färdig hållt vi att svära häst ner spårningen. Det gör vi att ta prövar av guldlax. Vi finner prövar ur ötlnes ner imiska öknen som man kan fiska guldlax. Så läser vi DNA-strängen till ötlnes ner fisken och så ser man bara vid DNA i. Allt jag vill nu känna, eller vi vet hur genomet till guldlax ser ut, så kunde vi göra dessa kanningarna nek kjötare och nek bojligare och där är nek nejvare än hvis vi inte hade genom. Vi är inte livet vi är det här än, men man kunde förställa sig att urslitna kunde till dem som visste att allt DNA i ötlnes ner fisken, det lydes otroligt nek, så det är faktiskt bara ögonstående. Vi kunde ganska också funnit att här fyra ökene som vi har sagt vidtjärare ökene ökene fyra imiska stånar. Men det kan också vara vi såg trutje stånar, eller tvåstånar, eller tjejstånar. Vi vet att vi har kan urslit. Men tar vi det här finnes i urslitene, så kan vi bruka det till att skipa guldlaxavøyene mer boratikt. Det vill säga att vi kunde göra stånsmätningar för de imiska stånarna kvar skär och så avsätta kvoterna allt efter hur kvar stånar är fyr. Och så kunde vi, det vill säga att dessa kvoterna är grundare av lujfröna till guldlaxen. Och det vill säga att guldlaxafiskenskapen skulle bli mer boratikt. Det nästa döme är om soil, och det är faktiskt en kanning som är gjord i Danmark, att DTO. Här har det tidigt prövar av soilon ur 2,5 imiskon avon, så att korsene atlas prickarna är att här är att egnar. Och i sådär egnar där har vi imisk omkvarve, det vill säga bottnaren kan vara imist och det är imist pH eller imisk kosenek för räkn kommer i att läsa egnar. Så det som det har gjort i så kan det är att det har hukt efter sammanhang i mitten DNA och omkvarve. Och så har det funnit ut av kvärt för arva enlögar höska sig bäst till hesir imiska omkvarven. Det kan man också bruka till att skipa fiskskapen lika som vid guldlaxe, men man kan också bruka det och göra tillbyggvingar atlan. Till dömes visse nu och i ögnar av ner av någon här dotja ölsylne. Så kan man hitta ett kallt omkvarve vär i sig egne och så färda och löjta och hinna av någon efter sylnen som hött i sig arva enlögarna som höska sig till att bygga i häsar ånda. Så kan man flytta några syl iver ut i ånda atter och så häva syl atter och i sig egne. Men det är inte bara fisk man kan bruka det till. Man kan bruka det till faktiskt alla levande värer. Och här är ett döme här som man kan kanna luvmarkfältet. Luvmarkfältet är sammansättning av ötlån levande värer i naturen. Och i naturen så har livet alla värer i en vistskipan. Det vill säga att här onkerjör äta underjör och som får avgående av djuren på imiska matar. Och vistskipaner här är i en öliga finare balans. Och hvis nu en parster av vistskipanen dör ut så kan en hel vistskipan krascha. Så då är det öliga områden där vi kunde kanna vistskipaner och veta vad det är för levande värer som är parster av sin imiska vistskipanen. Det vill säga vi vill kanna kvar slå livet här på ett. Det var väldigt simpelt. Vi kunde bara hitta ut så såg vi en fågel eller vi såg en säg och vi såg sådana gräs. Men det är inte alla levande värer som är så närmare att identifiera. Vi har dem som mikroorganismer som är i picka luttlar. Och det kan lydas öljanek och det är ringt via skiljemittel där. Vi kunde också ha omkvarver som till dem så vi har någon här som vi inte bara kunde färra ut och hitta vad det är där. Och där kunde vi bruka det som man kallar för omkvarvsdna. Och det kommer för att vi tar djur byggva i en omkvarve så detta DNA sticker av dem och tar färra ut i omkvarve. Så kunde vi ta en pröva av kjøvnen eller en pröva av mold och så kunde vi läsa DNA i just det prövan. Så för att atter till åkra genomatlas och så kunde vi söka vad det förverer det är som byggva i just ner omkvarven. Man kan också bruka det till att hitta ett som vi kallar för kryptisk slö. Kryptisk slö är djuraslö som lydas otroliga nek som man faktiskt över helt var akkurat det samma slag. Det är så att det är två sommarfåglar som lydas öliga nek. Här är ju Mexiko och är man dotter att läsa DNA så helt man att det här är det samma slag av sommarfåglar. Men tar man så högt efter genomen till sommarfåglarna så sa man det att här är faktiskt två helt imisk slö av sommarfåglarna tar lydas till fältvis bara öliga nek.
Så på hända maten kan man finna ut av hur nekvar och kvarjer livande verer man faktiskt hever i en nervskipa. Och tar du hever ett genomatlas vid nekk från imskon genomon så kan du sammanbära ödles imskon genomen och hitta efter hvordan det henger sammen. Du kan hitta etter livmenning eller evolusjon, hvordan det imske djurene evolverer, hva det kommer fra, hvordan det nærmeste slekt vi, og hvordan nødslø av djuren være til. Og tar man for å hitta etter sånn ekon imskon genom, så kan det også vel være at man finner okkur som man slett ikke behøver ikke vanta. Til dem som kan man ganske suttje okkur spennende hälsoegenløyker. Til dem som tar man hukte etter toskagenomen og fyrsteferien så sa man til at tosker har et helt annerledes immunveriskipan enn hva man kjente til æren. Og omkring av sånne egenløyker kunne ganske inspirere til omkring høyleva eller vidgerer til sjuker som vi mennesker har. Det kan også være at vi finner onker spennende egenløyker, kanskje onker organismer som då er nybrød av plastikk eller dolkingar evne, så kan man framløye disse her enzymene som de bruker, og så bruker det til opprotting. Så ett genomatlas är faktiskt ett grundläge för en nekvare spännande nutjare gransking och det är faktiskt nästan bara hovlöj som sätter mörsen. Tack för det. Ja, hatta var så genomatlaset. Vi tar det Sundvör Kletskar och i Kongstovum. Och nästa skronne är Kirsten Eliasen från Fiskeälling som för att ta oss om showsoil i Färjön. Och det här är nu om 5 minuter.
Er det nu? Yes. Ja. Hur ska man kanna självsöjl? Jag heter så lösnar att heimeren av ringen runt om har funnit av att det kan vara ett gott husgott att huxa mera borardikt om vi skulle bära heimen vi är till okkara om och anpappat och i samma eller i en höskande stand. Tøyskill året ST til Seitran Heimsmalene i 2015 for en borardikker menning. Hedron hoksene hatter og i nekva og tidsi tilsyn, med til øyst anna øysne kundar i omhoksa et kjeipa først. Med til anna laks. Det vil jeg vite om vi i førjon framløya okkara vøro borardikt. Men hvor sjøsøyl? Eller lakseren han ganger jo i ringen og sjøsøylene til livet frukt. Men alle lakseren får laksalus og avtøya søylene i øysene er en laksafiskor, så kan alle lakseren smitta søylene vid lus. Så i kvann mån er den førske elvinnan borardik ta i talan er om vittlanfisk. Det er mekt at søyl tåla ytla lus det første sommeret, ta i smålte färger i skjegv. Men för att kunna täcka hatt för hästen så må man veta när och är någon smålte färger skjegv. Det blir också mekt att lus som hållt kan ha nöjlig avskan av søyl. Men kvann mån är hetta galtande i förrjun. För Sverige hästens spurningen vänte vinnan se till fiskealding i 2018 för att svära hästens spurning. Och tøyskill har vi nu kanna søyl i förrjun till senaste 5 åren. Här har vi gjort det på 3 imskar matar. Här vi har haft en fettel och standande i Santa som ägen som renner mittlen Archer och havnarna. Och här vi tar fänka till søylene som har ferast av skjegv. Da vi til det er ikke batteri etter alt. Så her nu blir det bara fra fettelen i Santa, jeg minns ikke hvor lenge det kom. Men vi har haft en fettel standande i Santa i 4 år. Her vi har samlet inn til søylene som har feras mot sjøvnen. Og tar vi til lia Kanada så har vi sjøl og de utater. Søylene som langt er av sjøvnen har vi kan på at våre ymska matar. Vi har haft et så kallat Citizen Science Project, eller verskatland kvarande. Her og vi vanlige borgare kunne hjelpe oss vi att samla in data. I hesten føren er det søylafiskar, og vi har finnet bra bjolvar, og vi vil ha mental endamålet.
Her vi tar kunne skriva av hvordan nek søylene vi av, og hvordan langt det var, og hvordan nek var løst der høtto. Og så kors Roslo og i Brabjolvan og senta til okko. Her er træt har vi så vårt halvtrus søyl årlige, vi løyve fra vøren. Til undras ganske av hva vi vil ha Roslo, men det snilda ved Roslo er at det er akkurat som vi via bolon, her det ber til å lese hvordan gammalt tre er, så ber det også til å lese hvordan gammalt søyle vær som Rossland vær tidsen av. Det ber en ta til å sutja hvordan lunge søyle har vært i feskon og æren til ferie kjekv. I 2019 som var året, ta første året at Fettland stod oppe, ta tog vi Roslo av søylen, og vi har lesa Roslene, så vi at nesten alle søylene som fører kjekv for første før, var 2 år. Nøkker var 3, og nøkker far var 8, men i største mån var det 2 år. Vi tar også en måte langtene av hesten her søylen, og så til at med en person av søylen som var mindre enn 20 cm, var smalt. Det er bare tøyakravende og kostnader mye at lese Roslo, og tøyskill har vi brukt langtene som en mat for hva smalt og hva et eldre søyl. Henda mynden her kan kanskje synes det synter rådot, men i storten så viser hun hva i de 4 årene Fettland stod opp. Den reia kurvan hun viser medelhitan i Visjeidier, den blåa kurvan viser avfall, altså hvordan ringt det eller hvordan negativ rekna. Den gula kurvan er de eldre søylene, de som er om 20 cm, og den grønne kurvan viser smolte. Det som vi først og fremst sutja er at søyl ferast alltid av kjekv i samband med avfall. Helst tog jeg ta egen stor, og tog føle seg tryggere av ferast. Vi sutja øysene at de eldre søylene var som oftast færre kjekv sin til fyr enn smoltene, og vi sutja at smoltene færre ikke kjekv for hiten kommer opp av en tjej 8 hitasti. Da hiten så blevet nøyhøver, så det nær det neste avfattelige kjemer som avgjør når søylene færre av kjekv. Når hiten nøyhøver kan svadja vi nesten en måned i middelen år, og akkurat år måtte smolte boja i 2 tider etter avfall at han hiten var blevet nøyhøver. Tøyskil kan tøyarskøye ta i smolte løyda seg av kjekv, svadja vi en gåen måned i middelen år. Og så søylene kommet av kjekv. Fra rosslene som vi finner fra søylafiskeren og fra søylene vi selv har fisket, her sørger vi at de søylene som fører kjekv første fyr som 2 år gammel, støvot det større enn de søylene som fører kjekv som 3 år gammel. Hetta prekvar at vøksteren av sjøvnen månader bedre enn oppe i ånden. Sjøtar vøkstur eller sjøtar søylene veksa, fyrkunna det blir kjensbygven, og flere kan råkna fiskeren framløya. Tøyskild hever sjøtar vøkstur øysene, nekva sida for sjølvan gøytingarstånd. Men av sjøvnen kunne de få lus, og det gjør de. De grønne stappanar viser hvordan nekvar lus, søylafiskerne hava skraset, søylene som de har finnet at hava. Og som det sutjar så foar et langkar lus av søylen om veteren, og så vekser tallet fram mot somre, eller til juli. For så er fettla atter. Ta rei og stappane tar vise hvordan ekvar lus i elven etter imiske mannene, og minst just øvot, og kan ta sjån til oss synaste sindur løye. Men søyl heva ta møyleggane for en igjen i øyner at lusa seg av. Så lusnar tåler ikke feskva, og tog gjøre søyl til for en igjen at lusa seg av. Hittar vi det etter avfattelen, så så med mannene, så sørger vi at det just mannene tar til i lydig av avfall, at søylene får, eller hava flest lys. Så det er ikke som penter av søylene for en igjen i øyner at lusa seg av, og her vi misser det tog av sjøvnen,
og vantande i øsne vøkstur. Men vi er for lykka sier stort om lus. Hetta fyrir at det neste ursliten skulle være sin grøyere. Lusen er et krabbadjør. Tog skil må hun skifta skal for å vekse. Hun hever 8 boningarsti og skifter tog skil skal skjefir. 3 til første boningarstiene tar livet lusen frukt i sjøen. Men av 3 boningarstiene tar man å finne en fisk for at iverliva. Finner hun en fisk, lever hun haksan lukt. Vi er av fisken fram til at hun er kinsbygden, etter resten av løven. Men begge lakser og soil kunne få et annet slag av lus, som er sojalus. Til å øsne et krabbadjør og hever nøkkelundet det samme, nøkkelundet det samme løsringrasene som laksalus. Men de tror de minste stakene som laksene eller soilene har av sin lusjon av fisken er så små at det blir ikke til vi ber en eie å si om førstelen er om laksa eller sojalus. Og det er det som avvirker den neste urslitene. Som jeg nevnte jeg begynner vi, så har vi et øyne sett godt etter soilen, altså soil årlig. I 2021 og 2022 valgte vi at da jeg leser halvtrus soilene i midten 2 stø. 8 nærhentes æling og 8 lengt fra æling. I 5 igjen er en tiltidsen god soile av og ønsken æling. Da valgte vi derfor her etter tøymen soilene som blir lengt fra æling. Jeg tror jeg vil ikke kjenne ståns bygnaden tja soilen, førske soilen. Vi vil kjenne til uiløven, så bonde vi om hele finker og får øsne etter soilen og leve nærhendes æling i Sore. I 2021 var det her i Øravøk, og i 2022 var det i Vai. Og så tja følge, så blir det til tja fiske, å møte omtrivneren tja fiske, via samarbeide langt og vekt. Tja følge kallar man det BMI, og tja fiske kallar man det fulltanskap. Og tja fiske er det av 4 måneder hakre tale er. Og som det tja, så er det og i familien er fiskeren heter best. Begge i 21 og i 22 var han bedre 4 enn her i Erling var nærre. Ringas 4 var han i Øravøk i 21. Staven som stand om man for urslitene, det sier noe om urslitene er hakkfrøylig signifikant i mest. Hittar vi det lusene til sånne støyene og middelen år. Nå er det bare Øravøk som er i mest fra hinnom støvene. Det er bare Øravøk som hever hakkfrøylig hakkretøl av lus. Men her er det første lusene, og det var ser nekvar fasta lus i Øravøk og i Øynetjo, og der vet vi ikke hverst av vår søya eller laksalus. Takker vi til bostor og hava bæra laksalusene, så er ønsken måneder i midtelen år og sted. Så vi har avbendinger om at det er 4 måneder å leve lengt fra ælingsene, men det blir ikke til å sette bøgnløs i samband vi trivner tja søylen. Eller tale av laksen. Tale av lus. Men god så avskar lusen så fettle. Normen fyller seg vel vi torrere vittlo fiska eller laksa fiska stålen og øsne søylen. Og her har det med kjørstene bølsjenkerskipen, her er det bølka søylene etter hvordan det var lus, der har og hva det er sannløsene for det så for å dodja av for det var lus. Og til det er urslitene som de suttja her. Her og i det lille farvei er da vantar man at alt søylene for å dodja årsaka lus. Da blåa tar for 75% av dodja, apsin gult 12, gult 20 og grønt 8. Og som det suttja så er det sera større måneder i midtelen sted og år. Det er ser utlever lov til 8 fettelig i familien, men det ser utlever nekfettelig i Øravøk
og nekka fettelig i vei. Men her standa vi etter vi trobløkene og vi tar først. Normen teller der først og vi, men vi vet ikke om det er soja eller laksalus. Så hvis man etter bare hikker etter laksalusene, så er det løydel og ønsken måneder. Årsaka av de nekve første lusjonen i Øravik og i Øynetjo, så valgte vi i 22 at samle der første lusjoner inn, tog av stavsjonen her blir det til at slagrøyne eller avgjør om talen er om søye eller laksalus. Og ta våre atler laksalus. Så om fløtsingarskipen til Norrmånen passar, så var fettelig og veie i 22 om løy 11% årsaka av lus. Og i 2021 har funnet vi et vaksne søyalus av søylen. Det gjør vi ikke i veie i 2022, så vi kunne ikke anteka alle der første og i Øravik og i Øynetjo var laksalus. Så ser man om tidlig, så er det søyl om løy 2 år, tar de færre av skjegg første fer. De eldre søylene begynner å fære seg skjegg for årens smalte, og men hitte og avfall avgjør nær smalte fære skjegg. Og da jeg heter kan svøtja mellom år, så kan tøyerskøy her med en person av smalten og fære skjegg og øsne svøtja mellom år. Veksten til søylen er vel bedre av sjøvnen, helst tog jeg føyen er bedre her, men av sjøvnen får søylene lus. Tøyskill må det fære ur sjøvnen, nyan i øyne at lusa seg av. Hette kanskje årsøken til at det er avbendinger om at sjøvnaren til søylen og livet lengt fra æling er det bedre fire enn søyl og livet nærmere til sæling. Og det ser ut til at avvist fettelig er årsaka av lus. Men det skal jeg tre at normen råper ikke var skål for den hette fettelig kommer opp om 20%. Takk for det, det lytter.
Ja, og fra Sjåsøylen til Kirsten Eliasen, så fører vi til noe helt annet. Så det salarhelse til Føreskån Badnakonen, og til Margreta Thomsen, som gjør mor av landsjøkrosen, som fører at greia fra disse verskatlandet. Ja, hei. Den her framløven, hun teker støy i en landsdekkende granskingaversk Atlan, som kanna i salarhuset til Badnakonen under vikongtøyne og 18. føying. Og jeg i vekken av granskingar tøyme, her i Sanne Storm, var versk Atlan-løyere, PhD og kantmak i musikkterapi, og jeg og Annika Beint Høyda var ljøsmøver og granskingar jobbaføk til ljøsmørtannasene, og Solon Folbo, faglig løyer til Dykne, var østene vi. Og denne framløven, hun fører affæra fram som her er skjermen, for å si sin bakgrunnen av kanningene, og hva du enda maler vi enn vær, og hver mannagång du var brukt der, og så får jeg presentere noe av dem tunninga Miklas og urslit nå. Og i 2012 da begynte jeg i Dykne å skrine alle nødvendige mammer for føyetunglinde, så det er blevet en innsats for føyetunglinde i førjene noen år nå. Og den første kanningen som Dykne gjør visste at det var 18% av de første øyende, der som også første bad, som opplevde å ha lagt til moderata grad av tunglinde. Og i praksis så visste det seg så at kvinner som var i vittjer for tunglinde, der hadde ofte opplevd å ha tekn om det langt med der var vi bad. Gransking i førjon, gransking Gotalanda, viser at det er tunglinde og engi som er det mest vanlige avbjørngene til badnakonen, og at ta i før tunglinde til reker, så reker det herst, og det er tingende for familiene, og for menneskene til badnene, så det er tydninger mye blir eier vitt av tulja, og at vittgjøre det, vittgjøre kommende foreldre som har begynnende føyetunglind. Så jo før man blir eier vitt av, og vittgjøre det, jo mindre risiko er det for at badene kommer at mørke til byrene som kunne komme av at mamman er mest av tunglinde. Og i førjon så er det ikke gjort noen kanning av salarhøyset til badnakonen under vigångetøyene før, så at enda maler vi hese kanningen var at kanna salarlig holdsene til føreskån badnakonen medan det var vi badn, og at kanna til som og kvinnerne at han har føying. Så det som der hese kanningen det var liksom oppbygd som en shared care-organisering, det vil si at det var bare ljøsmørt henne sann Dykne og ser til med barnsbord tunglinde som samstarver om et endamål at kanna og at hjelpe hesson. Mamman som var rakt der av Ringar Sjalerhelse. Hvordan var så færre fram? Det ble løgt en eka ljøsmør vidtale inn til at de kvinnerne som lodtøker. Og dette var så vi syne av torra vanlige ljøsmør vidtale som det er jinko til. Og hese samrådene var i hildene der var i middelen 22. og 32. vike. Og i disse samrådene så var fokuset salarhelse, og her var gjort en screening for tunglinde og engest. Vi har noen anbøy som øyter kalles EPDS, Transiting for Edinburgh Postnatal Depression Scale. Og omframt en screening så var det der som var vi spurte om at utfylle et langere spornarskjema. At denne føying så var det gjort en screening at denne er de samme kvinnerne, og her kunne man så fære i arkivene til Dykne å finne fram screeningsurslidene fra hessen samme kvinnerne. Og så kunne man sammenbære hvordan trivneren har vært til hessen kvinnerne medan det gikk vi bad, og kjøtt om så med 18 år. EPDS er en virkjender screeningsambo, og det er så at man kan ha salarhøyset til badnakonen og kjøtt om nødvendig mammanen.
Og det er ikke et diagnostisk anbå, men man kan vise av en tørv som øyre kan være nærre. Så det er en fyrebyggende og en helsefremmende innsatser som atler at fyrebygge at manglende trivner og gjerst til en verre støve som krever vidtje. Og siden det med BDS så er det et screeningsanbud vi tøtter spurningen og utenfor at man svører noen, så teller man sammen sti. Og det meste som man kan skåre i disse screeningen er 30, og det minste er 0. Og gransking her hjemme og i utlandet viser at en skillelinje på tøttesti og er vært brukt. Så det er badnakoner som skårer av nøttesti og minnen til. Det er viser ikke til noen manglende trivna. Det er som skårer av middelen 12 sti. Det er viser lagt til moderata grad av risiko for føyetungklinde. Og hessen tørveren han ble røkt av ljøsmøvertjenestene. Det er kvinner som opplevde verre trivna, det er som skårer av 13 sti og mer. Det er finner bøgnløsende avvisning til sertøy med barnsborer tunglinde som er et tvørfagligt tøyme som var stedsett av psykiatriske deplen. Og her finner det så en av mer nagrøyneligere samrøv. Det var 636 badnakoner som var bjør vidt til disse kanningene, og jeg tror det var det 424 som takket av ja. Og her var det 121 som ikke kunne av vegna rammene av sånne kanningene, og det var med andre kvinner som ikke kunne lese føres, der var ikke vi. Og så var det en parter som takket av nøye av årsøkken. Så jeg tror 424 så er det 93% som svære er vi, og det gjør en mulighet til å få noe god og sterk utslitt som kunne ombå denne malbølgen. Så jeg tar med 424 lottakerne som var vi, og i ganger togene så var det 302 og fors screeningsutslitt funnet natter og arkiven og tjadjikkene, det vil si 90% av de opprunnlige bølgene, og så kunne man kanna henta ner samarbeta tørven Aren og attana føying. Hver utslitt kom så borsjord, og det var ikke servera 18% av badnakonen som var i vandabølge for føyetunglinde, og i løtten et la svære grad. Og for man grøy man til tølene sinder, så er det 42% som ikke visste at det var manglende trivna, og kommet til ikke i en bølgen som finner en egen samrøv eller avvisning til serdømme. Og her var det 20% som visste lagt av moderata grad risiko for føyetunglinde, og her finner så samrøv i ljøsmøver, så det var ljøsmørtjeneste som bøtte om hendan tørven. Og det var 8% som fikk tilbud om avvisning til sertøy med barnsborertunglinde, det som skåret av i 13 stig. Utslitene fra atana-føying, det vil si ur arkiven og tjadjikkene, så var det 11% som var i vandabølg for føyetunglinde i lagte eller svære grad etterføying. Og ja, etter den største parten viste ikke manglende trivna, 5% viste det til lagt og moderat tekin for tekin om tunglinde, og 6% viste i svære grad tekin om vanda for tunglinde. Vi hadde avduget så tankkanningen som sammanbær hesa på kanningene fra Aren og Attana. Det var 12% av kvinnerne som opplevde å være i sværen til løtt om vanda for tunglinde under vigångetøyene, men der var så ikke vanda Attana. Og her kan man så si at den innsatsen som Ljøsmørtjenesten har vært her, og den samrøvangen har bøtt om, at disse kvinnerne har opplevd at få det verre. Det var 5% som ikke var vant for føyetunglinde Aren-føying, men som visste seg å være vant attana-føying. Og 6% av kvinnerne var vant både under vigångstøyene og attana. Ergo så tog jeg på at det ikke så mange kvinnerne som er vant i vigångstøyene og attana-føying, og at det er pågår tydningen av at man
at man bæg her en høstfremmende innsats med kvinner ganger vid bad og attana, der man tåser om at kan ha salarhøst til badnakon og nødtjon mammon. Hva er ikke enda så tann bølgen som vurste seg hava vært vant av bæg med det ringer vid bad og attana føying, så var det oftare til at jeg som kvinnorna at her hadde jeg søve vi traumatisk opplevingen av vår. Og i hese kan ikke så trauma definera som omstør som i oppveksten så var trobel, at missa en nærstandande har haft traumatiska erfaringer av vår, fysiske og salige herskaper. Og det var ofta så at disse kvinner hadde opplevelser ved misbruket og tunglinde, sjølmord, sjølskia og i nærmeste familie. Og der hadde ofta haft høgt og engest og strongt der med der kjenker vi bøttene. Og fleste av dem hadde haft en salasjuke som varte mer enn 6 måneder av år. Så, og i høvesøyden, tannbølger, heter så tannbølgeren som bare vurste seg en gatt, og vi gang til 18, så tar man hikker etter øtlånbølgen og atter, så er det at risikofaktorer for strongt og engest og tunglinde med man er ved baden og 18 er at være unger, at skulle øye sitt første bad, og at hava engest etla øtta fyrir føyingene, at hava en søv vi traume, at hava salarsjuke, og at hava fa sosial sambond. Og dette er øysene gransking, dette samsvarer øysene gransking utalanda. Så gransking er i førjen og ut i heimen og viser at det kunne være særlig virusskifte som gjør seg galdande, hva er det vi er? Som gjør seg galdande og i en ødja-samfunnet, en liten ødja-samfunnet. Her var det noen spurninger som tok et litt til, og her var det noen två av risikofaktorene at vi har flott rett til førjer innenfor de 3 siste årene. Og jeg bygger for en huset sammen med foreldrene, eller hvert foreldrene var også en risikofaktor. Så omfram dette så var det traume som nekva koner hadde opplevd. Her er underkurv kvinner som sier seg å oppleve traumatiske hendinger av år, og her kunne det være ymske forklaringer klærsjående, og det er ikke blevet kanna ordentlig, men det er noe ved at det kan ha tøytninger man bor i en liten samfunn her som det er høyere kjendløyde, og man her det er nekvar sammenflattere relasjonsstrukturer som kunne gjøre at man ofte kommer samband vid traume. Hva er det så å være vimelende utfor hessen her kanninger utslitt noen? Så er det tydninger mye at man hever en flørfagligt og et tvørsektorielt samstarv, og at man vøyder fyrbyrkjande og helsefremmende stål til en måte engest, tunglinde og strongt. Det vil si at det er viktig at det bare løsmåltene og kikkene som vøyder henne fortsetter ved at vøyder henne helsefremmende stolen og der fyrbyrkjande kanningene. Og at det er så kjøstak, og jeg synes at det er viktig at det er et komlig tilbå at han har her til kvinnerna som opplever hevring av salarhelse, og det er tøyme, det skal helst heve en servitan, og vi salarfølger og psykotraumatiske vitan og røntgen, og i løtene så er det ikke, det finnes det ikke i førjen akkurat nå. Så til sørst, i ferdig rundt over nå, så skal jeg takke dere og alle kvinner som var vi, 424 kvinner som gjør disse verskattene mulige, og takke psykiatriske delpene og kikkene, løsmåltjenestene og sjukrakassagrunnen og granskerne for stål. Og at takke for meg, og jeg håper det finnes også for seg fremløvende. Og om det er noen som er av og at jeg leser sin morgen om etter verskattene arbeidet,
Og utslitene så ligger hun til å lese Granskning FH. Takk for det. Tack för Margareta Thomsen. Nästa framlövan kommer om 5 minuter. Hon snur sig om föreskbond till nytta och pröjus och i kladdnamentane. Och det är Nomi Reinerst och Dale från namnsvoisendadaltene av Fråskaparsetsen och i fyra halta till framlövna som verder alltså om 4 minuter. Ja, velkommen til disse framløvene som skal snikva seg om førisk bond, sånn som det har vært brukt i førjen. Jeg ble begynn om å halte en framløv om førisk bond og en rastevne som var i Danmark i fjør. Og hun hadde breit for 2022, og de ville gjerne hava framløver om de norrländska bondene. Og først da de spurte meg, så tenkte jeg førisk bond, det kan jeg ikke snakke om. Men da jeg så for å hitja, så fann jeg likevel akkurst. Det første som jeg må si at at vi kunne ikke kalla bondene ser førisk, til nesten ødel av dem, det finnes øysene i Øren London og stedene ute i Heimnon.
Och som är särskilt vid de förska bonden till att de vill framlöjt utan tål, bara vi att nöjda händerna till ambo. Tillfär som vi brukar är nästan alltid utlent, och jag har valt här bara att ta de bonden vi som hører til kladnamentarna. Och det som jag får ta sig om till tvångsner som blir nyttig i hovaskån och råteskån. Så får jag ta sig om det bräckta bandet som vi brukt till kantband av trödjon och som slitband av kyrste. Och så får jag ta sig om det virka av håsebandene och om töltata band eller sluraband till knuven. Man kan så spyrja sig självan, hvor existerar hese banden än i förrjon? Ja, här kan vi se att det är de förska kläder som vi brukar öll som nekv till allt möjligt, festligt och hatøyerligt som ger att banden blir varvått. Och vi kan se att det om de förska kläder att det inte knyttet till någon avvusen aldersbølge. De förska kläder vill jag nästan öll häva och gledast om. Ta jag ihåg det till kältetillfärden så må man säga att allt som får och vi har förska kälter till det är för så sant fick jag skriftmål. Det var ju för om 1900 att Hammersheim kom vi sin skriftmål. Och till en avbjörning att finna kälter som säger något om kläder i huvud och särskilt om bandene och till något det samma som jag också i själv till förhållt vet det här att det är ju att jag vill ha smalt öke. Det är så och så. Mittel där skrivliga kältnar det är Lukas Debes och Jens Christian Svabo som skriver annar i 1600-talen och hin i 1600-talen. Tar sig lite synder om bandene och slett inte om hur man gör det. Jag vill lite om hur man gör det. Somma kälter nämner bandene, men det är några det inte. Det första som jag får oss om till tvångsner och det var att det så som jag måste huxa om ska det verkligen ta tvångsner vi i menar en simpel truflatta som ödel då är det jag snacka om. Men så kom jag också om att det är kanske inte allt som vet hur man flattar tvånger och mamma mun lärde mig detta i var småjenta. Det som man gör det man börjar vid en långt som är om 2 meter, men man säger inte 2 meter, man säger en faun och en älen. Så cirka 2 meter och till kroppsmaten som vi har brukt. Lika som kroppen vi har brukt och som ambo tar vi flattat tvångnar. Man tar och vänder hälften runt om halsen och så börjar man att flatta oman efter. När man har vunnit så länge att man kommer sin längt oman så tar man omgänga trät runt om halsen och flatta vujare intill man kommer till ändan. Tar hälften av banden är flatta så vänder man den ändan runt om halsen och flattar hin ändan lite. Och tar man så i livor att flatta sina tvånger så töver man där vi är gnudja ger ändan är fuktigare och gnudja där mittel handen så det var lätt att få ut i äsna. Tvånger tar då en tutning man brukte lite efter kin och omstövon. Det var så att jenter och unga kvinnor hade reja tvånger. Ankjer och äldre kvinnor där hade blåa tvånger och dranger och män hade alltid kvita tvånger. Och en måste man fortalt med dessa sövna att det var en kona av Strandon, hon var ute i Hodjaje. Och så kom det och fortalte för henne att mävren var dejor. Och medan de fortalte det så tog det lost och det reja tvångerna ur skånen till en ankja kunde inte ha reja tvånger. Sverre Dahl, han sier til at mannfolkatvanger var kikre enn kvinnetvanger. Kvinnetvanger er vanlige flattere vid dobbelton, eller tekve, men mannstvangene vid 3 eller 4 dobbelton. Han sier også at tvanger kunne være brekta vid 3 bukton, ta evna de bo at tvangene i øynene, medan de flatta over gjør det øyn i sen. Og Dahl sier også at om åkene med å komme bygd, og hei snøkvita tvanger, så såsta bøyna veien at han kom ur en hampel i en huse. Så man lei dent og å være hampel i bøynene, til å si nek om hver du varst. Under øren heimsbarda, ta blev råteskeikvaner attor, kom nok snek fram, til det var så ringt å få skeikvar. Og ta som småjenta, og i 1904 gikk til uidrott, så brukte vi råteskeikvar til uidrotteskeikvar. Nu är det inte så ofta vi såg råtskekvar och man kan huxa sig till att den gamla maten har flattat tvångerna kött för glömskarna. Så kommer vi till att bräckta i bandet till ofta flera meter längt och tar lagt vi upp ska läggas en triangel av 3 långt.
Til tvei som brekta i sen, så la seg at annar brektar og hins lær. Og Berensen sier at det mest områdende til å slå av vel, og øyne å flyta tommel og fremsta finger med hos lart for å få bandet jevnt. Vanligt blir brekta vid 5 bukton, men man kan øyne brekta vid 3, 4, 6 eller 6. Og til så la seg at om man har lykatell av bukton, så blir bandet ojevnt. Man brekta vid 2 eller 3 liton. Ja, hvis det en manstrødja som ønslita, så brukte man ikke bare vid øynlite, som høyska til platsje som man skal kanta. Og det betyr at minst blir ikke imist alt etter hos liten vi setter. Hammersheim sier til at tvanger øyne kvar brekta og han skriver på henta matan at kvinnerne flette brede lisser til skåtvinger ved at en slags fingervev. Så han forklarer faktisk hvordan det vil brekta. Søvlig kunne vi ikke si hvordan løngeføringer har brekta, men vantande lukka fra vutsingatugene. Og en avbending tann at samasle av brekta om bandet sast ånkerne og klævene, mialdarklævene som funnet i Heiholsnes i Grønlandet. Og de jo fra omlai år 1400. Og hetta brekta bandet til så oppgjør en eldre trådjo, hver trådjan har grønt og svart og rett, men det brekta bandet bare svart og rett. Den første måten av brekta, til da man har trådja bukter av ærehåndene, av fremsta fingre, longetong og lekjefingre, og tver av hinare av longetong og lekjefingre. Man brekta ved å teka ved fremsta fingre, tjøknom buktene av longetong av somme hånd, buktene av lekjefingre av hinarhåndene, og buktene vil så flottar åman, og det vil endre tid ved hinarhåndene. Hvis man legger fra seg der man begynner å brekta, blir det ytla til å komme atra rattle, og tog i øyemannen gjør det litt usent om man får holdt ved å brekta. Noemi Spicer, som har skrivet The Manual of Braiding, hun kallar den førska maten å brekta unorthodox, etla oreglelian, og til tog at brekta bandet ikke lukka av baunsujon, men nevner nekvatøym som kjenner til å brekta, ikke vite om annan mat enn hentan. Og til meg sier at jeg var øyne tøymon, jeg visste ikke om annan mat å brekta enn den førska, inntil for å hitja internetten, og jeg så ikke til at det flere mater å brekta, og tar ble reglelir. Så her det nekka som vi kanskje også kunne være lære oss. Så det håsebåndene. Bandet halvan annan til 2 cm brøtt, og man brukar, jeg skriver 18 til 24, men til verløkene 9 til 12 tatter til man legger dobbelt. Og så begynner man fra enden, og man fester bandet i fast punkt, helder enden av kvørsen av hånd, og virker fra 8 kant inn mot mine, så løs at dette karakteristiske pøylaminstre blir gjørst. Margrethe Halt sier fra at et liknande band var funnet i Mammengrøvene ved Viborg i Danmark, som fra 8 til 1000 så vutsingatugene. Ja, da man virkar et band, så skal det livet være 2,5 fyr rundt om leggen, og håsebandet vil enda ved skikving og kvaste. Jens Christian Svab nevner at menner bruker fine stripede strømpebånd av at skilje farver hvis ender skikving henger utenfor til stas, og det ser man stendet til Hammersheim. Øysten sier Svab til at håsebånd til kvinnen sies at vi er meget smallere i mannfolkene, så her kommer vi vite at han ikke selv var et nek om hva håsebånd konfelsene har haft. Og håsebånd kunne øysten være voven. Og i Norra vil nesten samasle av håsebånden øyne brukt, men det lydsindre ørvise, som som de føresko, vi kvast i øynene enda, og som vi har kvast i bauen enda, men det er ikke så mye skikving som vi bruker. Håsebåndene har så haft forskjellige atretser som man har sagt om det. Jeg har funnet noen åreseler inne av åresanden, og her stender om å knyte håsebånd og legge under høttalei, så tar for hin kommande at berast fyr i dreime. Det vil si, så skal man drøyma om åkran som kommer. At kludja sier man om et liutgjørt håseband som var hongt opp av torska vid en støyne og en klubi i nyere enda. Og det kunne vi så høre til at det knytte seg til den gamla kludjaveven hver det var grøt som var hongt opp i for å halta det strekt. Og det var ikke veldig for at det skulle bli strekt og snøgga sudja.
Gentnar gjør det håsebånd og tvanger til drøngjene til seg, og her stender håsebånd og tvanger, det kan lokka drønger. Og man kunne også gjøre det at man leier under koddan, så skulle man kunne vende at han drøngen til seg som man gjerne ville hava. Og jeg kjente at det var en som syfte koddan opp, og her lå en vøker håsebånd, da søttene var ikke livet av skikva. Så er det 12 bandet, og det var nok til belte til knuven, og vi kvart var det kallet sløyraband. Som navnet sier, så var det flatta vi 12 tatten som dobbelt eller møyre, så da var det rødt og kyktene. Det kan være imest langt der, men ofte nå lengt til tverfer og mine av mannen, og sindra træt, så det honker nyer, viskikving og kvaston. Tar man 12 trær et lengt band, så börjar man från mine av banden, lika som jag fortalte Johanne om tvångsnar. Men i huset, jag vet inte om man har haft det om halsen, men i huset man har startat från mine och knutt det och fast punkt. Det är lättare att flatta och ett längt band, hvis man inte har alla där länge och ändarna i sin. Man börjar vid högre hand, tar åttasta tatten attrom och upp att du gör mine av tatten i hina hånden och ända attro i som hand, nu den som nu blir den innaste tatten. Og så endretek man vid hinner håndene, og så med tøltra vi at taka totten fram etter heldre nattrom. I samråd med Nicoline Jensen fra 1994, her sier hun at ingen av kjelden hun nevner tøltataband, men som nevner sløyraband. Og det tar først å si hvordan langt det var nødt til før. Maria Eide Petersen, hun nevner i sin endeminningen fra togene som lærere i funnet, at hun lærte bøttene begge jenter og dronger at gjøre sløyraband og virke håseband. I Nomsatlandet for Folkaskolan, her bandene tidsen vi, her stendte for 4. og 5. flokk at de skulle lære prekta og flatta, og de skulle lære å kjenne at handarbeid en pastor av okra siarve, og best å kjenne sine egne mentan åren man hikker ut etter. Og for 6. og 7. flokk stender at de skulle lære band, at tølta og at binda knutar, og at de skulle lære virusmeta det gamle føreske handarbeidet, og så ikke tøytningen som tøvvirke og handarbeid heva og heva haft og okkar mentnærlige siarve. At enda vil jeg si lydsynder om det er framløye og nøyta bonden i det. Som nevnt, da vi byrja så kunne vi bare vanta til at bonden er til så langt som det vil ha brukt. Så lai som støvende av de førske klævene i det, kunne vi nok råkna vi at vi gosser til å brekta og å virke håsebånd, det hever øyne framtøy. Og møvelige hever øyne tøltrådbandet da. Jeg vet ikke hvordan det er vi tvangs nå. Tar vi ikke etter tøltrådbanden nå, så halter vi det ofte til at øyre vil være kvitt og rett og blått til flagglidner, men vi må minnes til at tøltrådbandet er nekve eldre enn det førske flagget. Og hvis vi ikke etter gamle bånden, så kunne det være svørst og grønn og gul, og da ser man vi håsebånden, de kunne ha alle mulige imiske liter. Hvis man gjerne vil lære å gjøre disse båndene, så kan man lære det i kveldskola, og det er også en undervisning i håndarbeidsskola og tekniske skola, og en som er lærer av nomskrøying og utbyggvingsene. Jeg har tåst av flere av dem som underviser ute, og ingen av dem når de skriver etter tekne av vedløyngar. Den sier bånden i hotteren at man lærer fra øynene til annan via vise og etterlukkene er den vanlige måten å lære. Og så leser vi også selv undervist, og så leser vi også selv lært at gjøre de føreske båndene fra folk i familiene som har vist meg hvordan man skal gjøre. Lange forklare, men ikke nærlig så lange at vise og andre etterlukkene. Takk for det. Takk for Nomi og Idele. Nästa framløvan om luttlar 5 minutter. Hon snur seg om hon snur seg om hjerteklovning i Lakse. Og det er Asa Maria Olsen
som fer at greia fra Heson. Hon hever master i akvatisk omvisendon og tøkne vid Cirklen i Elling fra Danmarks Tekniske Universitet. Og framlåen til henne, hun hever til støy i masterritjerne, her hun hever kanna søvlige dater, og ikke var nødja vitan om viruset, handan hjertekloning og i alle lakse. Og dette var så om 4 minutter. Ja, god dagen. Jeg er ferdig at fortelle deg i dag om mine masterriger, som jeg gjør det i samstarv i Høstfri Starvstående og DTU. Her vi fokuserer på PMCV og i viruset som elver til hjertekloning. Først får jeg forklare deg om syndrom hjertekloning, og så gjennom PMCV, og så får jeg vise noen ruslitt ur kanningen. Hjertekloninger, også kallet cardiomyopathy syndrome, eller CMS, en oversom hjertekjuka, og jeg overskar aldan laks.
Sjukan var først for stedfest i Norra og i 1945 og i Førjon i 1992, Skottland i 1995 og i Irland i 2012. Ofta det ikke sjuketekken og en fettelig økest, men som i sjuketekkene kunne være til steder utstandende i eio, bløyingar i hovene, væska i bokhålene og blåsvøyt i hjertehålene. Hjerteklonings eller CMS-utbrott hender ofte i enden av lakseproduksjonene. Det er vanlige løy 12-18 måneder etter utsetten. Til å vise noen kanninger at utbrott hender før, løy 6 måneder etter utsetten. Ofta ser man at det er økt fettle, og det kan være opp til nekre viker og opp til flere måneder. Annars kunne akutt økt fettle i hende. Ångte det ikke årsak til det, men ofte det årsak av stress. Og det kan være så som losa vidger, veverleie, brøyding og veverleie, eller trønging og øren. Og grunnet av at utbrott hender så mye sånt, så avvarsker sjukan ser han ikke fortsatt. Det er ofte store lakser som raktor, tror jeg ikke orska og tog og penger brukt på rødkjende laksen. I 2012 var PMCV stedfest som årsaken til hjertekloning. PMCV en doposrønja non-envelope, det er nætje RNA-virus. Og til at det non-envelope gjør det ofte mer motstå først, møter til dømme søttrønsing. Det kan gjøre det ringt gjennom rockeninnledgen jeg slipper av i viruset. PMCV-genomet 6.608 nukleotider langt. Av myndene nyast til høyre så gjør vi PMCV-genomet, som inneholder trutjar ORF-er, eller Open Reading Frames, som koder for proteiner, her ORF8, ORF2 og ORF3. Og det ovis hva funksjonen til ORF3 men man helder at det er nekka vi virulens agera som mulig kanskje virusen til dømes av smitta laks. Det første høyla genomet av PMCV ble sekventeret av Haugland et al. I 2011. Og heter det som blir nytt som det alt referanse, eller alt PMCV-referansegenomet. Hjertekloninger en veksande tropleie både i Førjon og i Norra. Og i samband med norske og fiskehetsrapportene fra 2021 var hjertekloninger i topp 3 årsøk til fettler til alt lakse, så det en veldig stor tropleie. Kanninger som utgivende viser PMCV, så virusen i alvorlig hjertekloning og i Norra og Irland ikke varierer selv genetisk. Og det øyelig lydig utgivet om først vidskifter enn. Halsfri Starståan i gang til en CMS PMCV-verskatland, her det var høylgenom segmenteret PMCV i Førjon fra 2012 til 2023. Her hadde jeg kanna et, og så i samband vi heter, hadde jeg også kanna et litt sønner, 4 PMCV. Og det har haft nekv sønner og gangsler fra ILA-tøyene ta i begynnelsen av 2000 i Førjon. Og det viste seg at flere av tøymen ILA-sjuk og fisknån og østene var positive 4 PMCV. Så i samband vi heter så vil de kanna de multiske evolusjonene av PMCV og i Førjon. Og gjøre heter vi gjør høygenomsekventering av en ILA-positiv sønner fra 2002 til 2005 og gjør en fylogenetiske grøyning av tøy. Dette var også vi har sett det opp i møter til alt kjører referansegenomen, og ser man lukkende der vi nå tøyer førska PMCV fra 2012 til 2023. Alt sønne som var nytt i verskatlandet var innsavnet i avhøtsfri starvstående fra 2002 til 2005. Og i en tøyerskøyne var det 233 sønner som var screenet. Og da viste seg at 92 av tøymon var PMCV positiv. 23 av hessen sønnen var som et høskende til høygenomsekventering. Av korsen til høyre så ikke vi hver sønner ble tidsen, og lite ned indikerer hva for år det ble tidsen. Så denne iverordene jeg mann har gongt, først for vevner en tidsen for lakse, etter ofte nøyre og hjerte og tøyløkt. Og så vil RNA opprønse ur vevnene.
för att det ska passa till åkra mannagång så blev RNA omkörs till cDNA eller DNA. Och så har vi ett primer som designar specifikt till att fänga PMCV. Det är det nekva laxagenom och till stegar och som svinnon och det är vi inte intresserade i som för nu. Så vi har svinne fyrröka till sekventering. Vi har som för brukt vid Oxford Nanopore Technology som en third generation sequencing. Så gärna sekventerar vi svinne vid gridiron maskiner och så vi är bioinformatik och gröning. Så till urslidene. Här har vi ett fylogenetiskt trä av PMCV i färgen från 2002 till 2005, det är alltså i ELA-togene. Av fylogenetiskt trä, där horisontala linjerna visar hur nekvar mutationer i mellan ett genom till ett annat. Och här har vi ett ödelskejt och höjlgenomsekvenserna av PMCV som blir sekventerade. Fra korsten så vi två ökar lite ett av Northeast och ett av Lampavik. Och att det fylogenetiska tränon här där några horisontala linjer lite grön och lilla samsvarande vis det att sätta in här. Så det är en avvis avbändig geografiska balching. Men autoi av PMCV kan vara till stegar som quasi-species så är det riktigt stäffästa om enda balchingen helt rött. Till flera frabygder av eller varianter av PMCV kunde vara till stegar i som population och ända i samma individer. Och det kan 11 till varianter som inte fyller att typ ska ha eller städsättning. Så är det fylogenetiskt här av de förskor från fas 2 till 23. Och i mörka blaven har vi tar som från fas 2 till 2005. Och så är resten från fas 11 till 23. Och det visar eller heter bänder av att det är en unik genetisk varianter tar som från fas 2 till 2005. Så det visar oljan från hinnon. Och då visar det sig hur stort tog ska kunna lägga till stora genetiska gröning. Men RNA-virus är ju känt för hur mutationer eller hur mutationsrater. Och så kommer vi då så att hackslöjkhet i mitten så inne från eller genomen från 2005 till 2002 till 2005 och en vittplanlags fänga i färgen som markerar vid första boxen här. Så har vi det tredje fylogenetiska träet. Här har vi PMCV i färgen och i norra och i Orlande. Ovast och i tränon och i mörka blaven är svinne från 2002 till 2005, det förska. Och i ljusaren har vi från 2014 till 2023, ja, de förska. Och så är det norska litt och i golon. Och det gröna är orsk. Och så har vi ett referensgenom i Haukland och i Josablavon. Det här fylogenetiska träet är bara baserat på en part av genomen av PMCV. Det är bara år efter 3. Det är på grund av att det enaste höjla genomet som är allmänt utgivet av PMCV är ett Haukland referensgenomet. Och orsaken till att nekvar utgivet är år efter 3 är på grund av virulensfaktoren att man hellre att det häver också gör vi det. Men det tredje stolar är nu på under det genetiska vidjanna av PMCV i 2002 till 2005. Det gör också en näka av en avbändning om att det förska PMCV i det och att näka av det orska kommer ur norra. Sorry. Ja. Så åkte jag efter nukleotidvariation heter simpelthen bara för att sätta till alla hur stora moner det är. Och mittlen de förskå genomene från 2012 till 2023 så är den lägsta löjkhöjden 95,6%. Och i mesta läge så vi 22 nukleotidutskiftningar eller mutationer.
Og den lagsta løykhøyden for PMCV fra 2002 til 2005 var 95,5%, og i mesta lei 23 nukleotidutskiftningar. Så det er litt som det mer versjon, og i søgnen fra ta av, men det er ikke kjærlig større måneder. Av figuren til høyre, så gjør vi et nukleotid løykhøyd i prosenten av y-aksanen, og så har vi et imiska skjermanlukninger av x-aksanen. Og i det første kolonne her har vi 2002 til 2005. Og i det tredje kolonne har vi 2002 til 2005. Sammenløkna vi 2014 og 2023. Og i det satte kolonne har vi 2002 til 2005. Sammenløkna vi den vittla laksen. Men og det viser nekka det samme som tølene som er vurst av æren. Og hvis vi sammenløkna til gamle førskå vid det nødje førskå, så er løykhøyden 85,2% og alle 140 nukleotidutskiftninger eller mutasjoner. Så for jeg tenker sammen om, det første PMCV fra 2002 til 2005 ser ut til å skilje seg fra til nå til første, norske og orske PMCV. Hette til å bare basere på, eller en par av det norske og det orske er det bare basere på året efter, så heter det ikke holdt stedfest. Men Simonen kan bende av PMCV-varianter fra 2002 til 2005 er unikker. Og en mulig årsøk til varianter ikke satt i det kan være årsøk av ILA-sjukene som vi har tatt i begynnelsen av 2000 og enda i 2005. Ta nær om at det var nylagt. Og at det samme er hesen varianten kan skal bli nylagt og kommer vidt. Takk for det. Takk for Asa Maria Olsen. Nästa framløvan er om 5 minutter. Det Hans Ellefsen, boskaparfrøyngur og og samfunnsdalten av fråskaparsetsen, som fer at tåsa om trobeleikar vi føreskån fyrstevunnepolitikk senast og 25 årene. Og det så om 6 minutter.
Följer få allt och lite på sjur såna fiskerutstöm. Jag menar bäge samhället som helt och ästne vinna. För samhället som helt så kunde välfärdssamhället vara fortsatt i större mån, nästa större mån av fiskvinne, hvis vi omsötter rätt. Och vinnelöv kunde haft näkt bättre urslit än de hava. Som sagt så för okkar fiskvinna, hon inte omsiden som är mest fast på 7 år. Säg det fast månaden av pelagisk vinna och bottfiskvinna är sammanbord. Ett urslit som jag har hukt på det är så att det är i kvoteskipan. Hvis du hykker i Øren London, ett land som det är Atla, så vet jag brukt det till att rationalisera fiskvinna. Men i förrjun brukar vi att geva kvoter ut, säga till makrel, som enten till stol, till bottfiskvägarna, ett till kallar för ögesmänning, männingarkvoter, och så senast SR som politisk utlåtan. Det är väl något falsk ut som du helt skulle fiska. Och det är inte rätt maten att bruka kvoteskiparna på. Det är väl alltså inte bara en sak vi tittar efter, men bottfiskvägarna till färjan som är så sammanbär vi pelagiska fiskeskap. För så jag kan lägga grafar här och vi kommer att lägga nystöv. Först vill jag säga att fiskvinnan färjan fyller och den är budskap någon. Och vi ser till Grannland, Grönland, Island, norra. Så fyller förska fiskvinnan 60,6% av BTO. Och då är det urakning äling och fiskafiskning. Och det är mer än hinlandene. Hvis man tycker att norra här så är det bara 0,2% av tärra budskap. Men hinvägen, hvis den stora vinnaren vidas, som kunnat är oljevinnaren i norra. Och hon blir omsiden bättre än åkara fiskvinna. Vi har tagit tillfällsrätten in via det är stor iveskåd här. Så det som vi skulle strämpa efter till är då just norra och oljevinna, inte norra och fiskvinna. Hvis man så samarbeider pelagiska vinna vi bottfiskskipa vinna, så hikker man her etter urslit noen. Etter urslit en skatt og veiegjöld. Så sast det at bottfiskskipa vinnan har haft hall etla nær 0 iveskott etter sig her siste nästan 25 år. Hinner just hikker et stappen noen, så sørst du at pelagiskip har haft stor iveskott. Och mistet det här en tillfällighetsgöld. Så det är stora månader här som bara en basket. En annan graf du kan hitta efter det är hur snäck skip är det. Det här av vänstra asa är så de bottfiskeskipene. Och det är så det är inte utdrag bara där, det är bara de större skipene. Som för 25 år sedan var i 100 trusch och i det är det ganska nya trusch. Och det här är inte att det rationaliserar sådana. Det är inte att det är simpelt en väldigt underskottsförrättning och så är skipfärden på sig av att det inte klarar sig i kappinsten långt. Hinvägen har du haft pelagiskip. Du har ju ganska uppe i Tutje, fram till 2012. Och så igen tar det här talet så far upp av Seijan. Och här tror jag att kvoterna är hackar och du ger kvoter ut till något skip som är kommit in i flottan. Du har brukt det som enten som ögesspänning eller som politisk utlåtan. Mittelanda. Hvis man så har en diagraf här så är landingar vira fiskar ökt månande av de pelagiska fiskarna. Jag vet inte om jag vet det, men alltså vi finns nog tutsch land av de pelagiska skipen för 500 miljoner. Och i år kommer det kanske upp på 2,6 miljarder. Så det är mer än en femfaldig av virna. Så det är ett bottfisk nu. Och det är det som hemmaflottan inte världen ser. Så det är när de säger det. Ett la minka. Och som att det här är alltså i lejpande pröjs. Det är inte alltså, samma kronan. Så bottfiskvinnan under förrjun har haft det. Det har inte haft några mening det sista 25 årene, men pelagisk vinna har haft en öde stora mening. Säg det så jag vet inte något. Har vi börjat makrel äventyr.
Hvis man så hikker etter standen av Toskastånden, av langgrunnen, så han ikke gåer. Og du kan tidsle tilsvarende for Huset og for Oppsam. Og det siste årene, så igjen 2002, hever, altså det som venstre, så TS og Gudningarstånderen, SSB, og han er nere rundt til Løyfrøylig Mørsene, lukket så igjen det siste 20 årene. Det som av høyre så så Veie Truste, det som kallar for IF. Og det skal helst litt under til blave linjene, og det er nesten ikke gjørst at det gjør årene. Vi fiskar så rønner jeg mer enn det vi burde, ut fra Løyfrøyene, og Toskastånden. Og det ser man galtande for båtfiskestånden reisen. Vi tar en kipan som heter Fiskidea kipan, men jeg har mest hva kallat det her for fruktfiskaroi. Du hever, det blåa linjen så allocated days, det vil si at det som lattner ut, det du kan fiska, og det reia brukte det. Du fiskar omlai heltena av det som du kan fiska. Det Fiskidea omlai heltena av det som du kan fiska. Og det er godt nok grafen ganger på det som fyrsta, men hvis du hikker ut 22, så det sommertøvende galtande. Du fiskar omlai heltene av de døvene som du hever til taks. Så det aldri nægre båter som manglar av fiske det. Altså det er ikke fyrir ut til at det manglar av fiske det. Så han ligger ikke ved kaj til at manglar av fiske. Han kan alltid fyrir ut og fiska meira. Og fruktfiskaroi skeidet begge boskaparlige og løyfyrlige. Hvis man så hikker etter en ørengrafi her, som makrellkvoter i 2022, altså i fjør. Altså vi tar en kvote på 146 000 tons, og så kan man hitte etter hver bølger til utlåta til. Hvis man hikker først, det så pelageskip. Her har du 50 000 tons, og så heter det noen menningarkvoter, 45 000 tons, og så er det noen oppkjølkvoter som 6 000 tons, som oppkjølkvoter fra 2018 som stadigvæk i systemet. Men så har vi trålare som annars ikke kunne fiske makrell, eller de kunne, men de gjør det ikke, det løser ikke. Det finnes 40 000 tons, Løyneskip finnes 6 000 tons, Bøsker 4T, det er noen små trålbader, finnes 2 000 tons, og alt kjøver skip, 5.800 tons, reageskip, 3.400, og gatnaskip, som er passer hjemmeflåten, finnes 2.400 tons. At det her 6 bølger der, fisker ikke makrell. Der får en kvote som der så selger vi her. Og jeg har prøvd å råkne på at vi kallar det for en fjaldanstutning til båtfiskeveiene omkring 50 millioner kroner om året. Du sørste han ikke, det kommer ikke fortsatt i utrestesøyene, det vil bare låte ut til några bølger som så selger det vi er. Tilfanges gjald, vi kallar det for særlig inntøkka. Det er jo så veldig av fortsatt så igjen 2011. I början har man eisen opp på søle, og da har man eisen etter i 16 til 19. Men landskassen har eisen avsett seg noe gjald, og det er ikke det omkring 300 millioner. Jeg alltid tror ikke at det er ganske sindrakk, ganske opp på 1,5 milliard. Det vil si at pelagskavinnan har bitre vi säljer inte till landskassan vi omkring 300 miljoner. Det synes de ærene, men i båtfiskevinnan har vi ikke bidrag til. Det er svært negativt for en skjald. Og det kunne det gjørst. Eisne. Så hykker etter noen nye støvn på sjøres ned, kraften som er av Vøstikon, så altså vi har altså en pelagisk flåta vi står og nyutskottet. Det er utskottet kallar vi så for en tilfannsrent. Detta för helst mycket atter tar vi gör avtaler. Ettla ta pelagiska ståndaner. Alla helst för mycket i framtiden till vi fiskar och nekv. Men en första tilfannsrenten är så tidsen in. Jag vill sagt att det ganska inte öll tilfannsrenten som blir tidsen in. Och det är 80 år det har vi gjort. Och kvoten är 80 år sältar upp på.
Och så var det här via kvoter av pelagiska fiskar vi brukt där som stål. Enten till bottfiskvejen att du helt att det gånger så utla i bottfiskvejen det du måste göra dammen stål, du gör det bara som pengar och du gör det som kvoter. Och kvoter av pelagiska fiskar vi också brukt till ökespänning, det kallas för benninga-kvoter. Och så har man något som heter politisk utlåtande. Du finns något nytt skip in som du har valt ut här så skulle släppa fiska i. Så kallar det för sorgalägren till bottfiskevinde. Alltså vi har en bottfisk i varje flåta vid underskott de senaste 25 åren och när de ångofisk. Och här är det så syndra fisk börjar vi men sista åren är det minne. Det var ett gott år 2019 men tack lagt så att jag borde ha pratat med natt. Till att fiska. Vi tar en atlan som säger ett managementplan att du kan minka fiskediarna 5% kvart år. Men det gör ju alltså inte mening att du fisk brukar bara 30% av döven. Alltså du kör egna 5% av luftborster. Du kan köra 5% luftborster i 20 år. Så stadig vi kommer in till något reellt som betyder något. Och det ständer alltså inte med att vi livfriligt tillmaren. Till bottfiskflådan gör vi så stol. Med andra vid makrellpodden till att hålla liv i flådan. Hur gör vi det? Hvis en stol är så doltor, du särskilt inte, särskilt inte uträst söjning till landskassan nu. Och så är det nu, vi snackar om färjabanka. Vi tar gångt färjabanka borster nu i 2008. Nu börjar det fiska att det är. Men du lustar stadigvæk ikke til livsrøyen. Du får ut og fiskar vi fiskedøven som og store og nekver. Og du har ikke nægget mars for hvordan du kan fiske. Det er ikke nægget som sier til eller etter at nå er det nått mars. Du blir bare via fiske. Så skal jeg enda vi hva jeg halde til Gjørste Stegen for det som vi gjør. Vi skulle så innførst en kvoteskipen til båtfisken for å rationalisere flåten. Hvis man ikke vil rationalisere flåten, men så skal man minst av det trykke at livfrøyende mørsene vil være virt. Altså, du hever æresten i heimen noen fisketige skipene, men jeg omgangsstedens det at man ikke hever et TAC, at du ikke hever et eller annet marskfyr som nekter av fiske. Hvis du enda vil heve seg fisketige skipene, så måste man minst av det innføre et TAC, Total Allowable Catch. Du skulle selv et rattende av oppåsølen, ikke bare de som som gjør EU-skott, eller pelagiske vinner og bare seg, men du burde eisen selv taske rattende oppåsølen. Og du skal stekke ved å gjøre makrelkvoter til skip som ikke kunne fiske makrel. Hva skal du gjøre til skip som ikke kunne fiske makrel? Du gjør dem egentlig en stol, som jo vita ikke rettere å gjøre. Det kjenner vi rett fra forstånd. Vi skulle avtakke ære storskipene, med annet sjåmannafradrott, og det er vi åkjøpt stilfange. Og vi skulle fylle lovfri rådgivning av Førjabank, en som vi burde gjøre av langkronen. Så er det ryselig å ta fatt i, hvis vi skal gå til det. Yes, takk for det. Tack för Hans Ellefsen. Och så är vi kommet till det senaste framlövna av Visendavökne i år. Den 20. i Røyne. Och henne för Katrin Eivindardøtter Danielsen från Hälsogränskingarentene att halta. Hon får snikva sig om uilövkanningar och tuttleika av arvalion sjukon i förrjon. Och ända framlövan börjar om 5 minuter.
Ja, ordentlig her. Jeg får fortelle om en gransking av Verskatland som jeg har arbeidet ved de seneste årene. Verskatland er som så Leo, men greiningen av utslitten er ikke Leo enn. Så jeg får i det at greia mest fra om Verskatland selv, og så kom jeg stått nå til 4 bildsutslittene som vi har fra Verskatland. Og i Verskatlandet har vi just utløvekanninger av nøyføringen. Det har vi gjort for at Kanada er for noen arvelige sjuker. Og for at få vi og bakke sinter, så er vi jo et oppbyggt av DNA, eller vi tar noen kikkner, og i termen har vi DNA. DNA er okkara oppskriftsbok, og i henne litt alle arveenleikere som vi tar. Det som definerer oss som hvordan vi ser ut og annet, det ligger jo i okkara DNA. Hvis vi kräver ner och ges uppskriftsböckerna så kommer vi till okkara uppskrifter som vi kallar oilever. Så en oilever är ett avsträck av okkara DNA och det är en uppskrift på ett först. Vi har nekvar oilever och det är som sagt uppskrifter på allt möjligt. Det kan vara till dömes insulin eller det här proteinet som är tydning och vi sätter det ett lokst. Onkel du kommer feil i uppskrifterna och det kallar vi för en mutation i oileverne. En feil i en uppskrift är alltid irriterande och det kunde inte ganska känna att det som bättre döme. Men då det händer i åkara oileven så kunde mutationer vara sjuka i elvande. Det kan vara det som gör att vi utvecklar en sjuka. Och i Verskatlandet som heter Vika Pinkebatna Screening. Här har vi som sagt kannanøyføringer for 4 sjuker. Det har vi gjort ved å gjøre uilevekanninger av dem. Så jeg videre ferdig inn og har hukt og gjør uilevene og det ene annen. For jeg kan om noen feil likere. Mutasjoner til stier som sjuke i elvande. Vi har estimert at noen kanninger hatt her i førjen, så man kan gjøre uilevekanninger på en billigere hatt enn man kunne gjøre den. Och det har vi gjort för att komma vid en utsköjte till pinkebatna screening som man annars har haft i förrjön. Här man kan ha pinkebat för några sjuker. Och vi var ju AHA i att veta när mycket kanningar har en sammanbär sig vid det urslit som man får från vanliga screening. Och så vill vi gärna liksom männa granskningar om kvar vi i förrjön och komma vid några eller behalda de kompetenser som vi har. Via man kan läsa geologkanningar här. Det här sjuknar som vi i granskning av Verskatlandet, det är CDD som de flesta känner da. Visentally heter hon Primary Carnitine Deficiency, PCD. Holocarboxylase syntase defekt är en sjuka som är styrt till HLCS. Hon blir ofta kallad biotinmangel. Och så är det cystisk fibrosa. Och den fjärde är en sjuka som heter glykogengömslebrek och det är typ av 3A. Och orsaken till att han sista sänder sin ensamhet det är att ut i vanliga pinkebatna screeningarna som vi har i förrjön. Här är det här första trutchar vi. Men den fjärde är en sjuka som vi inte kan ha på i förrjön 4. Dessa sjuknar som är nämnt i dessa 4, där är alla monogenetiska och där har vi känt i arvagångt. Det att en sjuka är monogenetisk, det märker till att det är ett gen som är orsaken till att sjukan utvecklar sig. Och i mån till sjukor som kunde ha flera imisk gen eller oilever, då är det ganska nekvar imiska mutationer och omkvarver som spelar in och det är inte lika lätt att eller nästan avgörligt att kanna för sådana sjukor. Och i hessen för någon är det så sjuknar en oileva, en mutation eller kostnägar som vi känner. Och så hade vi känt i arvagångt och det märker till att bäge föräldrarna skulle vara bättre för att barnet blir sjukt. Sjukböten har 2 intök av mutationerna. Det ser ut att det är som den till lilla och genterna här. Och böten som bär av 1 intök av mutationerna, det är frustrebärare. Och i Verskatlandet här har vi letat efter böten som har
2 eintøk av mutasjonene. Det vil si at den lilla agenten vil ta være. Men tar 2 folk som bedre få bøtten sammen, så kan det likevel hende at de får fruktbaden til han i blaven. Så at det er arva begge eintøkene at du fruska fra foreldrene. Og fruske bærere tar utvikler ikke sjuke, men tar bærer det og kunne gjøre det vi gjør til sine bøtten. Som sagt så kan man långa bøtten 4 några sjuker. Vi tvilja en danskon pinkebøtna-screeningsprogrammet som ofta blir kallat PKO etter en av sjuknen. Så mannagångden at da bøtten er født så blir det en blårøntigen ur helen. Og en av blårøntimer så kan man 4 18 sjuker. Og enda med alle viser kanningene at man vil finne vidfødda sjuker som kunne vidtjerast, og der vil man finne kjøtast kjørligt, og en baden i utvikla sjuketegen og for hverandre mein. Og så kan man sette det i vidtjer på en veien. Måneren, det som så vi PKO til at det kannar fylkjenar av mutasjonen i levnen. Det sier at hvis det en feil i oppskriftene, så blir okkur protein ikke framlagt som det skal. Og det kan man suttje etter i imiskon evnen i blånen. Til dømes kan man fyre hvordan høyt eller lågt karnitin hvis man vil leite etter, eller hvis man vil kanna bøten for CDD. Vi ser her kanningen som vi har gjort, da har vi gjort uilevkanning i stegen, så vi kanna uilevna beinleis. Vi leiter etter to stegen her som vi vet en feiler kan være, og vi vet om mutasjonen her eller ikke. Så vi leiter etter mutasjonen, og det kan til dømes være til som 11 til CDD. Så enda maler vi verskatlandet eller enda malene. Vi får jo AHA i å vite om utslitene som vi får fra vanligere screening av pinkebøtene samsværer vi til som vi får da vi gjør uilevkanninger. Og så vil vi gjerne vite om vi kunne stående en rymlig bøljan uileve kanninger hatt i førgen. Så man kan kanna nek folk for rymlig, for en bøljan penger. Åren vi får igång så visste vi vel av at utleidjen hvis den sjuknen i førgen var høver. Hvis det ikke etter første rettjene eller de overrettjene, så utleidjen hvis den sjuknen i førgen. Og det er så ikke at til dem CDD sender 1,300 og cystisk fibrose 1,645. At det her tøll som kommer fra greinen som utgivner lengst, altså bei, som av dem rettelig gamle. När jag under här så att det katutlejen hittar vi lika som i heimshöpe. Så för CDD och håller karboxylase syntasedefekt och glykogen gamslebrek. Här är det 100 000 som vanligtvis får så sjuknar. Men i förrjun är det nek tuttar än det. För cystisk fibrose är det nya talet till talet som man har i Danmark. Så i Danmark är det 1,4800 som får henne. Men hvor har vi så nekva sjuker her som har nekva hagre tuttleika enn sanne. Til sånn det tog vi ødelig så tattskilt. Vi deilar reella nekva de samme DNA-en. Og hvis vi titter etter grafen her, så viser han folketallet i førgen fra 1300 og opp. Og det er at helt fram til år 1800 omleit, da har folketallet vært under 5000. Og så har vi haft en veldig stor folkevøkster fra år 1800 omlai og til det. Men samstundes det veldig få folk som kommet til førje. Vi har lige veldig isolerede. Og det vil si at det DNA som vi lukket som uges nere første, eller 5000 folk, det ekspanderer til iverholdt 3000 folk, uten at det kom nekv nytt DNA inn. Så det er mutasjoner og feiler som var i folk noen ta, det er spjatt seg i jøknen populationerna och tog vid och i nästa större mån bärar av hemosom sjukdom. För jag visar att det är också simplistiskt där så har vi rönt att teckna att det som ska lombo att det är första eller som nio sjätte fältene. Det som kommer till förgöra sätta bygg. Det har DNA det är gjort av DNA och det är imiska liter här som ska lyckas som visa att det i kvarsen läge har haft imiska variationer. Så Tarra Oile Pulja är förstånd hon har varit rättliga lytel. Men vi har haft en stor folkavväxter utan att nek folk är flott tillfälliga. Så har vi det redan nek folk i det. Men vi har inte redan nek nya variationer.
den puljan av uleven som vi tøtte ta den samme som vi har i det. Hun er bare spjatt i jøkken populasjonene. Så først ulevpuljan olja ensåta. Og det så vi eisen hvis vi ikke etter til noen ensøke sjuken. Hvis vi tar bare en sen her. Så for CTD, vi vet at føringer som har CTD, tar hava ena eller tvær av 5 mutasjonen. Folk vi har LCS, alle kyklingar i førjon har akkurat de samme mutasjonene. Kyklingar vi cystiska fibrosi i førjon, eller folk vi cystiska fibrosi har de samme mutasjonene, og det samme for glykogen gamslebrek. Men hvis det ikke er de nyere rettene, så synes jeg at det er var imiske mutasjoner man annars kjenner til. For cystiska fibrosi er det lengt over 1600 imiske mutasjoner som kunne elva til cystiska fibrosi. Men til at vi i førjon har et så avmarsket tal av mutasjonen gjør, at vi kunne kanna for hesar bestemte mutasjoner, nok så lattelige. Så vi skulle ikke kanna 1600 stø i akkurat DNA for å finne cystiska fibrosi. Vi kunne faktisk fære inn og kanna i en bestemt sted. Og det gjør det bare kjøttere og lattere og bøyligere jeg gjør hese kanningene. Kanningen hun vil gjøre ved at vi får en blodrønt fra nøyføringen. Og det har vi finnet samståndet som hin kanningen vil gjøre. Så igjen vil DNA utvunnet, og så har vi et snitgivet noen sånne halvsirkler som finner noen helt bestemt stø av DNA-en. Og det er de støyene her som vi leter etter en mutasjon. Så disse sirklene, eller halvsirklene, tar bindet seg til og stretcher i midten så våre armene vil kopiere, som de sier vi er som grønne på ilden. Og da dette kopiere, så gjør vi et ordentlig nekvanntøk av akkurat to stretchene, og til vi så avlyser vi DNA-sekvensering. Og så kunne vi titte ut i stretchen en feiler og i hese oppskriftene og i hese ulevene som gjør at enda produktet ikke som det skal være. Så hvis vi får til firebilsutslitene, så vil jeg si her tølene for stendig CTD til den mest alvarsomme mutasjonen av CTD, så det er en av 5 som jeg vil si her. Og her viste det seg at omlai 1 av 16 bøttene er bedre av henne, det vil si omlai 6%. Og råkner man til hvordan bøtten man ville vante av å være sjuk, så er det omlai 1 av 1000 som er sjuk ved hesere mutasjonene, eller hesen varianten av CTD. For cystiska fibrose og holekopoxolase syntasedeffekt, her er omlai 1 av 25 folk om bærere, basert på nøyføringene som kan her, til omlai 4%, og tøytleikjen vil det tog være råknet vi frem til omlai 1 av 2500. For glykogen gamslebrek, her er 1 av 28 bærere omlai, og det er så at det er 3,6%, og vi råkner noen så frem til at omlai 1 av 3000 folk er bærere. Og hvis jeg minnes så sier jeg at den sørste sjukan her, glykogen gamslebrek, henne kan vi slett kjøpe den 4 i førjen. Men vi er noen tøytlaget av 1 av 3000, så er dette faktisk så kvalifiserer det seg som en sjuka vi høver en tøytlaget. Og vi til at man vil ha sånn hatt man kan kanna 4 så sjukene, man kan sette det i vittjer tulja til evitjer. Så eier dette at være en sjuka som vi eisene kanna 4 i førjen. Årsøkken er tekniske avmarsjinger i hinner kanningene, den standardscreeningen. Så lykkes som høvesurslitet ganske, det var vantende, til at den vanligste mutasjonen som vi finner i snøyføringen, det er den alvarsomme CTD-mutasjonen, N2GS. Så for å dreie sammen om, så har vi nå 4 bildsaktuell om tøytleikene av hesten 4 sjukene, og til råkne ut for godt 1000 bød. Det er et vel større datasett enn omkring av sjukene. For det er et nek mindre datasett, og det var basert på over 20 000 folk som lottok i screeningene ta 2020. Her til hava PKO-kanningen og ULEO-kanningene er faktisk samsvære. Vi til at ønsken av dem og sjukene som man kan ha for sjukhusen var funnet etter 2 årsgeie, og det har vi heller ikke funnet.
vi kunne vel gjøre elevkanninger i fyrjon av hendan hatt, og jeg tror at vi færre inn av bestemt stretcher, så kunne vi kanna nekkbøtene sen, til ikke dorst. Og underdøkene er vi ordentlig gå, og foreldre de vil gjerne lete sine bøtene kanna for seg sjukner. Og om man har hildet fram ved seg vikka i pinkebattene screeningene, så har man trygt at hjemme om bøtene som har glykogen gamslebrek, at de blir funnet og sette vittjer og er de utviklet klinisk symptom og kan skal få hverandre mein. Og fire hinna sjuknar heter vi et ordentlig godt utskøyte, til man vet at det er tropleikar, det er sommertropleikar vi til standardkaningene. De som har stola i Innovationsfonden, Sjukrekassagrunnen og CDD-fellet, så vil jeg gjerne takke ødlån lottakeren, og så vil jeg også takke Jåsmøren som har bjøret badnekonomi til Verskattlanda, og byanlytikerne som har gjort alle blårentene gjør der. Ulrike Støyevald var klinisk operatør her bare, og så har vi samstarvet med professor Ron Wevers i Hollandet. Takk for det. Ja, takk for Katrin Eivindardøtter Danielsen. Og dette var så senest av framløven av Visendavøkene i år. Men skrajen altså ikke lio. Vi får ha en stekk nå, og klokken 3:30 så begynner Milafaknaren tjåken. Og han fevner om først en snærokapping. Her fyra granskere for å ha en stått framløve. 130 sekund. Som så verur dømt av en nevnt som skal finne en vinnare til det beste snære kappingsnamn. Vi får ha tonelike og en tonelike av skronne, og tar vi til å ta snære kappingen Leo, så kommer hantanen av Orsens Mila Heiersløen. Så ferie unga vi. Alltid en pause, og 3:30 så börjar vi att vi Mila fakna i någon.